Norge er et værhardt land hvor havet til alle tider har vært livsnerven. Disse lette, åpne fartøyene bygger på en tradisjon fra vikingeskipene, som våre forfedre førte over havet til kjent og ukjent land. Godt fiske gir gode år, dårlig fiske gir slette kår. Farkostenes sjødyktighet var viktigere enn lasteevnen. Nordmenn tok tidlig til å jakte på sel, klappmus og valros langt i nord og inn i Vesterisen, som er et av de mest stormfulle farvann i verden. Garnene har vært kjent siden før vikingetiden. De store sillestimene som hver vinter og vår trekker inn mot kysten er gjenstand for fangst etter vitenskapelige prinsipper. Michael Sars og Johan Hjort hører til pionerene her. All annen virksomhet stanset opp når sillen skulle saltes og legges i tønner. Jentene var sesongarbeidere. Det var ingen avgrenset arbeidstid. Sillemengden satte timetallet, dag og natt. Farkoster som denne fraktet saltsill sørover til handelssentrene, Bergen, Haugesund, Stavanger, og hentet andre varer tilbake. Seilskipene la grunnlaget for moderne norsk sjøfart. De fleste kystbyene hadde sine verft og sin flåte som seilte mellom Norge og utlandet eller i fraktfart mellom verdensdelene. Sjøfolkene kunne være månedsvis uten fersk mat. Skipet var en verden for seg selv. Seilene viker for dampen. Rederier som ikke satser på moderne teknikk blir akterutseilt. Fyrbøteren blir et nytt og uunnværlig medlem av mannskapet. Ennå er fjellene et skille mellom bygdene, som hver har sitt særpreg i målføre, sed og bunad. Det er et karrig land. Jorden må ofte styrkes opp ved tålmodig slit. Kvinnene gjør sin del av kroppsarbeidet, og slett ikke alltid det letteste. Dramatisk som livet til sjøss er arbeidet i skogen, ikke minst fløtingen, og nesten like viktig for Norge som fiske og jordbruk. Dynamitten, oppfunnet av svensken Alfred Nobel, løser floker som før kunne kreve menneskeliv. Norge var ikke utbygget som industriland. Det renommé vi hadde som eksportør av Norway Iron i 1700- og 1800-årene var gått tapt. Jernverkene hadde ikke fulgt med i utviklingen. De gamle håndverk døde ut fordi de ikke kunne hevde seg i kampen mot utenlandske maskinvarer.
I siste halvdel av forrige århundre begynte norsk industri å vokse. En av de viktigste nyskapninger var Christian Bjellands hermetikkfabrikker i Stavanger, som i løpet av få år ble Nordens største. Denne ballongen ble visst nok ført av Norges første luftskipper, Francesco Schetti. Selv om den var en forløper for zeppelineren og andre luftskip, var den den gang, som nå, et kuriosum, et farlig lektøy uten nytteverdi. Bare noen få år etter at de amerikanske brødrene Wright hadde gjort sin første flukt med motordrevet aeroplan, kom de første fly til Norge. Denne modellen er formet som en fugl med måkevinger og vifteformet stjert. Her ser vi løytnant Dons gå opp under en oppvisning i Fredrikstad i 1912. Han setter da rekord i høydeflyging med 1000 meter. Enda var det ingen som hadde noen anelse om hvilken betydning disse små pioneroppvisningene skulle komme til å få for verdenskommunikasjoner. Halvannen måned etter setter Sem Jacobsen rekord i lengdeflyging, 170 kilometer med passasjer. Han lander på den nye flyplassen på Kjeller. Og så skal vi se et fly som krasjer. Datidens industri var preget av kvinnelig arbeidskraft, fordi den var billigere. For mange hjem var kone og barns arbeidsinnsats nødvendig for utkomme. Arbeidstiden var omkring 10-12 timer per dag. Åpne remmer overførte kraften fra dampmaskiner til arbeidsplassen. Barna arbeidet i fabrikkene fra 12-årsalderen og kunne ha samme arbeidstid som de voksne. Barn født utenfor ekteskap ble nå stilt likt med barn født i ekteskap når det gjaldt navn og arv. Det oppstod en langvarig strid omkring de radikale barnelover som ble kjempet fram i 1915 av Venstre sosialminister Johan Castberg, som også kalles boligbankens far. Slik så dampmaskinen ut på en middelstor lastebåt. Det var jobbetid. Aksjer steg og steg. Formuer skiftet hen. Bilen hadde slått igjennom før krigsutbruddet, men bensin ble fort rasjonert, og i stedet hadde bilene gassballonger på taket. Hesten spilte likevel den dominerende rollen i transporten, og brannvesenet for eksempel hadde ennå ikke lagt om til full mekanisering. Det var et slikt utstyr man rådte over da det brant i Bergen i 1916. Brannen herjet stygt og la store deler av byen i ruiner. Den nasjonale scene ble reddet, men ikke uten skader. Ruiner måtte sprenges bort. Den nesten 300 år gamle tyske bryggen brente ikke denne gangen, men har vært herjet av brann senere. Den elektriske høyttaler er kommet i bruk.
Sjusjøya i Oslo. Stat og kommuner satte i gang nødsarbeider over hele landet for å unngå de ydmygende direkte bidrag til de hundretusener som uforskyldt var blitt arbeidsløse på grunn av de dårlige tidene. Likevel var tariffene for nødsarbeid lavere enn for andre, og nødsarbeid måtte ikke være nyttig, det vil si konkurrere med normalt arbeid og dermed gjøre andre arbeidsløse. Fossekraften ble en sentral del i utbyggingen av vår industri. Her ser vi Rjukanfossen som den var. Slik ser det ut når fossen er lagt i lenker. Utbyggingen førte til mange forandringer i landskapet. Store kunstige innsjøer sikret tilførslene til de store kraftstasjonene, som er bygd i trinn nedover fjellsiden, så vannfallet kan utnyttes flere ganger. Norsk Hydro ble grunnlagt i 1905 og la sine fabrikker i den ensomme Vestfjorddalen, fordi produksjonen måtte foregå nær kraftstasjonen. Derfor vokste Rjukan fram mellom fjellene. Her ser vi lysbueovnene som var grunnlaget for kvelstoffproduksjonen, kunstgjødningen, og som bygde på en metode utformet av professor Christian Birkeland. Produktene ble eksportert over hele verden, og en stor arbeidsstokk fikk sitt levebrød i bedriften, som også sørget for tidsmessige boliger. Ved Sarpsfossen ligger Borregaard. Slik så det ut i 1920-årene, like etter at bedriften var gått over på norske hender. I dag er Borregaard landets største konsern, med fabrikker også i utlandet. Borregaard omdanner tømmeret til cellulose, papir og en lang rekke kjemikalier og cellstoff til bekledningsartikler. I disse årene var det vanlig at robåter ble utstyrt med motorhus, et typisk eksempel på overgangstiden i fiske. Vi gikk over til større enheter, men ennå ble det rodd fiske på Lofoten med juksa som i gamle dager. Fiskeværene, som står nesten folketomme resten av året, yrer av liv i sesongene. Hele fjell fylt med tørrfisk gir et inntrykk av fiskerienes omfang. Ennå kunne man se disse store jektene seile fisken sørover. Klippfisk, preparert på klippene slik navnet sier, var i mellomkrigsårene en av våre største eksportartikler. Moderne maskiner med varmluftskanaler har nå overtatt denne prosessen, og tilvirkerne er ikke lenger avhengige av sol og vind, som den gang da et regnskyll kunne ødelegge store verdier. På denne tiden ble det fanget 1 million tonn fisk hvert år til en verdi av 80 millioner kroner.
I 1958 var verdien oppe i 570 millioner kroner. Også selfangerne er blitt større og solidere. De har trengt lenger og lenger inn i ismassene, men risikoen er ikke blitt mindre. Det har hendt at opp til 7 selfangere med fullt mannskap er tatt av storm og forsvunnet sporløst. Når vind og sjø setter ismassen i opprør, kan ingen skute holde seg flytende. Den sjansen tar disse karene. Selfangerne må ofte sprenge seg ut av isen. Begge polkalotter utnyttes av norske fangstfolk. Da det ble smått med hval i Nordishavet, vendte nordmenn seg med helt nye metoder til Sørishavet. Først flenset de hvalen ved landstasjoner. Sven Foyns oppfinnelse av granatharpunkanonen er grunnlaget for den moderne hvalfangst. Han var også pioneren på fangst i Sørishavet i 1890-årene, men fikk snart følge av nybrottsmenn som C.A. Larsen og andre. Det går en direkte linje fra disse foregangsmenn fram til våre dagers Lars Christensen og Anders Jahre. Den døde hvalen blir pumpet full av luft og forsynt med et kjenningsflagg eller en liten radiosender. Den blir overlatt til seg selv, inntil hvalbåten har fanget så mange at det passer å gå tilbake til kokeriet. De første kokeriene kom i midten av 20-årene. De tunge hvalskrottene måtte parteres ved skutesiden og heises ombord i porsjoner. Kokeriet ble midtpunktet for en flåte med små hvalbåter. I våre dager blir hvalen flenset på dekket, og kokeriene er store flytende fabrikker som foretar den første foredling av hvalen. Hver eneste del av den store skrotten blir utnyttet. Hvalfangsten har i alle år vært en av Norges største valutaskapende næringer.
Bare 3% av Norge er dyrket mark, men sterke interesser har oppmuntret til nybrottsarbeid. Etter hvert kom det fart i rydding av jord og drenering av myrer. Fra århundrets begynnelse til 1940 ble det lagt ut 400 000 mål til åker. Maskinene trenger inn i jordbruket for alvor. Først med hesten som drivkraft, senere med traktor. Norge er også blitt rammet av de store naturkatastrofer. Høsten 1936 raser en del av Ravnefjell ved Jostedalsbreen ned i Loenvannet. Raset var 300 meter bredt og 800 meter høyt. Det reiste seg en flodbølge på nesten 100 meter. Bygdene Nesdal og Bødal ble utryddet. 74 mennesker omkom. Et lignende ras fant sted i 1905. Snøstorm på høyfjellet er et stadig tilbakevendende problem for Norges statsbaner. Det koster mange penger om året å holde disse vanskelige banestrekningene åpne. Her er et passasjertog i snømassene. Slik hadde Hammerfest sett ut før krigen kom. Slik så Hammerfest ut da freden kom. Dette er Kirkenes i 1939. Dette er Kirkenes i 1945. Dette er tilfeldig valgte eksempler på den totale tyske ødeleggelsen av nordnorske byer og bygder. Alle hus var svidd av. Det var den brente jords politikk, og folk måtte finne tak over hodet som best de kunne, i båtvrak og jordgammer. Byen ble gjenreist ved samarbeid mellom alle gode krefter. Hvor langt de politiske partiene enn kunne stå fra hverandre, her var alle enige. Norge skulle atter bli et godt land å leve i. Hånd i hånd med gjenreisingen av landet gikk en rekke dristige tiltak som forandret meget av den gamle samfunnsstruktur. Blant dem byggingen av store smelteverk som skulle utnytte våre kraftressurser og naturrikdommer til valutainntekt på de internasjonale markeder og på områder der Norge ikke tidligere hadde gjort seg gjeldende. Våre nyeste elektrisitetsverk er sprengt inn i fjell, ikke bare av tekniske, men også av forsvarsmessige hensyn. Våre driftige skipsredere har bygd et stadig større antall av sine nye handelsskip ved norske verksteder, som har vist seg konkurransedyktige med utlandet. Hvalfangstflåten er gjenreist.
Nye metoder har gjort vårt fiske mer effektivt. Fiskeforedlingen bygger på fryseprinsippet, og den fabrikkmessige råvarebehandling har helt forandret næringsgrenen. Mekaniseringen av jord- og skogbruk har ført til en mer rasjonell drift, som gir større avkastning med mindre slit for utøverne. Traktorens motordur har overtatt hestens jevne tramp. I ulendt terreng, der ikke noe annet transportmiddel kommer fram, er likevel hesten uunnværlig. Norge er blitt medlem av det nordatlantiske forsvarsforbund NATO. Som øverstkommanderende inspiserer Eisenhower norske styrker.